Også da NTNU Drillbotics, og oss jobber I en konkurranse som arrangert av SPE. Den går ut på at du skal lage en autonom borrerigg og borre avviksborring. Oss designer hele den riggen som dere ser bak meg her, lager et kontrollsystem som skal kontrollere alt som skjer, så vi skal klare å trykke på en play-knapp, og så skal alt skje seg selv. Det vi ser her borreriggen vår I en mindre skala. Den fortsatt under konstruksjon. Vi har tenkt å plassere boresystemet vårt på denne platen her, og kommer til å ha en steinblokk, sånn som denne, under, som vi skal bore gjennom til ulike punkter I steinen. Til sommeren på konkurransedagen så får vi tildelt tre forskjellige punkter I en steinblokk med disse dimensjonene her. Og de vil da ha en maksimal inclination på 30 grader og en varierende azimut opp til 15 grader. Vi jo ikke bare petroleumstudenter. Vi folk fra kybernetikk og mer sånne tekniske fag. Og da jo min oppgave å lage kontrollsystemet for å få alt dette her til å kunne styres på en fornuftig måte. Jeg synes det fryktelig gøy, for du får helt andre typer utfordringer, og det noe det jeg ender opp med til slutt uansett. Så det en veldig god erfaring å ha allerede så tidlig. Så det veldig gøy å jobbe sånn I forhold til en vanlig sånn typisk master, da, der du har veldig mye lesing I papers og sånne ting. Så det like kombinasjon mellom praktisk og teoretisk.